Det er nydelig, nydelig veranne der da. Kom igjen! Ja, nydelig! Kjør, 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 kjør! Kom igjen, Jungs! Defense! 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 Kan du? Ja, men det bare sånn fisbjørn her. Så du snur den? Du korka. Kan du korka den begge din? Nei, den kan du bruke annet. Du straffa den jævlig fin. Korka, fin du straffa. Ja, bra jobba! Defense! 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 Hvor er det vi skal være på skolen som tar på skolen? Ja, det er bra. Ja, det er bra. Freya har det. Hæ? Freya har det. Kjøper 10 bokser. Det er litt juks da. Det her er jo mye mer stemning liksom. Kom igjen, jobber, jobber tilbake! Ja, kom igjen, bra jobba, Fredrik! Men Mathias! Mathias, kom igjen! Kjør, kjør, kjør! Sett fart, full gass! Rett opp i øya! Defense! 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 Ja,
Han gjør ikke her. På 35, nå på 25. De har tapt seg. Retur da, Eskild! Nei, la. Aldri trykk på noe mer, det skal være siden. Publikum kjekker for det, da.
Eita,
Nei, nei. Jeg står på filmen.